Hallo alle sammen! I dag er det tid for en ny sitt ned-video, som vi så fint kaller det. Jeg sitter ned. Som dere ser på titelen, så skal vi snakke om penger. Jeg kan egentlig bare si når jeg begynte å tenke på det her, og når jeg ble opptatt av det her. Og det var i august i fjor, altså 2018, så var jeg i Brighton alene og hadde med meg en bok som jeg leste. Og det var The Total Money Makeover av han Dave Ramsey. Den seriøst endret hele sånn tankegangen min på penger. Og jeg har egentlig aldri vært opptatt av økonomi, jeg har aldri vært noen som har budsjett, jeg har aldri vært noen som er flink å spare, jeg har som regel vært blakk på slutten av lønninga, og aldri helt skjønt hvis folk har liksom penger til overs, sånn at de har suttet av penger, så blir jeg sånn, herregud, tenk at du klarer det, jeg tar... Før så tok jeg alltid penger ut av sparekontoen, fordi jeg hadde vært for dårlig på mathandlinger. Eventuelt så hadde jeg lyst på noe annet enn det jeg hadde hjemme, så jeg kjøpte heller noe annet. Så nå er vi i juni, og det er faktisk snart et år. Det er 10 måneder siden jeg leste den boka, og det vil si at det er 10 måneder der jeg har hatt budsjett og mye mer kontroll over pengene mine. Veldig ofte når man sier, eller når man hører andre si at de er på et budsjett, så tenker man fort at de har lite penger, eller de har noe spesielt de sparer til, eller at de ikke kan bruke penger på noe. Men man må snu litt på den tankegangen, fordi at et budsjett gjør rett og slett bare at du bruker penger på akkurat det du ønsker å bruke penger på. Hvis du har et budsjett der du nesten ikke bruker penger i matbutikken, men går masse ut og spiser, så er jo det innenfor ditt budsjett, men du bare bruker masse penger på mat ute, fordi det er det du har lyst til å bruke penger på. Så et budsjett gjør rett og slett bare at pengene dine går akkurat der du har lyst til å gå, så mange prosent av den lønna du får den og den måneden går der som du vil. Har du ikke nok oversikt, og har du ikke et ordentlig budsjett, så går det veldig ofte ikke akkurat der du vil. Da er det vanskelig å vite hvor mye bruker jeg på mat, hvor mye bruker jeg på klær, sminke. Hvis du skal spare til noe, så må man vite at her har jeg nok til å leve i tillegg til å spare. Veldig mange av oss har også lån. Vi har husleie eller huslån, vi har billån kanskje, forsikring, telefonregning, uansett, alle har noe som månedlig må ut av konto. Og da er det også greit å vite hvor mye er dette som må ut, hvor mye kan jeg disponere overalt andre plasser. Long story short, i dag tenkte jeg å bare si hva det er jeg har gjort for å få mye mer kontroll over pengene mine. Så første steg er jo rett og slett å finne ut hvor mye penger bruker jeg akkurat nå. Trenger jeg å endre noe, eller kan jeg faktisk bare fortsette sånn som jeg gjør nå, bare at man har planlagt det litt bedre. Så det første jeg gjorde var å finne ut hvor mye penger bruker jeg egentlig på mat. For eksempel, mat er ofte en sånn veldig stor utgiftspost. Og også sett, det her begynner punkt nummer to nesten, lage oversikt over de faste utgiftene som du vet kommer hver eneste måned. For min del, nå er jeg veldig heldig sånn sett, jeg har bare ett lån, og det er studielånet. Så hvor mye blir trukket til studielån? Vil jeg øppe den? Vil jeg kjøre minimumsbetaling? Vil jeg betale mer der? Hva er det som skjer her? Hvor mye har jeg i telefonregning? Husleie for min del? Jeg har ikke bil, så jeg betaler ikke noe der, men jeg betaler for månedskort på bussen. Hvor mye er det? Spotify og HBO har jeg. Og da ser du de månedlige utgiftene som du må betale. Altså, de der må du betale. Eller du må ikke ha HBO og Spotify, men det er jo et valg du må ta om du har lyst til å bruke penger på det. Og mat, selvfølgelig. Her er det viktig å finne ut hvor mye av... hvor mye mat da. Så finn ut hvor mye du bruker nå, og om du kanskje bør bruke litt mindre. Ofte så bruker man mer på mat enn man tror, og burde kanskje bruke litt mindre. For de som har fast lønn hver eneste måned, så er jo dette kjempeenkelt, for da vet de at så mye får jeg hver måned. For min del, jeg er timesansatt på begge jobbene mine, så det spørs litt hvor mye jeg jobber. Jeg har ikke fast, så jeg må sjekke det hver eneste måned.
Blir det mindre, blir det mer. Men i hvert fall få en oversikt over hvor mye penger du faktisk får inn. Så etter du har funnet ut, eller dette gjorde jeg i hvert fall, fant ut hvor mye jeg brukte på mat, og skrev ned hvor mye jeg ville bruke på mat. Nå har jeg hatt fra august til og med forrige budsjettmåned, så har jeg hatt 3000 i måneden. Ifølge, jeg husker ikke hvordan sier det, om det er HIFO? Nei. Det var ikke HIFO. For å si det sånn. Da SIFO, hvis du søker på SIFO budsjett, eller SIFO forbrukerbudsjett, uansett. Jeg bare søkte på anbefalt matbudsjett, så kommer den opp som nummer 1 på Google. Jeg husker ikke, okay, i hvert fall en sånn forbrukerøkonom-side-greier. Så skal ikke jeg bruke 3000 en gang, jeg skal bruke mye mindre på mat, men... Interrupting your regular broadcast. Det anbefalte, som de anbefalte meg, fordi jeg bor alene, kvinne mellom 20 og 50, har ikke bil, har ikke unger, så skal jeg bruke 2360 kroner i måneden på mat og drikke. Jeg er glad i mat. Jeg liker å kjøpe mat. Det jeg vil ha litt mer til mat. Nå har jeg satt opp budsjettet mitt til 3,5 på mat, fordi jeg gikk over 3000 hver eneste måned. Og det betyr at det jeg går over, må jeg ta ifra en annen kategori. Så i stedet for å gjøre det, så har jeg bare suttet det opp, men ikke tenkt at jeg skal bruke mer på mat. Men jeg har suttet av de pengene til mat, suttet de inn på matkontoen, sånn at jeg slipper å ta de pengene fra en annen plass, så kanskje jeg heller går i pluss enn i minus. Hvor mange kategorier man vil ha, hvordan kategorier man må ha, man vil ha, det må man jo bestemme helt selv. For min egen del så har jeg mat. Jeg har suttet sammen da jeg startet, så hadde jeg flere kategorier, men jeg fant ut det var mye enklere å bare svupte litt ned og helle sammen litt flere ting inn i en kategori. Så jeg har, når jeg spiser mat ute, alkohol ute og når jeg handler i butikk, det går ikke innenfor i matbudsjettet, aktiviteter. Så hvis jeg går på kino, uansett hva jeg gjør, så er det i aktiviteter. Eller i den som heter, den heter bare mat ute. Men jeg vet selv hva det er for noe. I tillegg, hvis jeg er ute på byen, så er inngang på uteplassen er innenfor aktivitet. Nattbuss hjem er innenfor aktivitet, så alt jeg har med å fære ut på byen, den er i den kategorien der. Og så har vi klær, sminke, hudpleie, hårpleie, alt. Der er en egen kategori, den heter Pleie Plus Plus. Og så har jeg en som heter Til Hjemmet, som er vaskemiddel, batterier, lyspærer, dopapir, ja, alt man trenger til hjemmet. Og hvis jeg vet at noen, eller hvis noen jeg kjenner eller noen i familien har bursdag, eller sånn som da før jul i november og desember, så har jeg en egen kategori som er gaver. Men hvis jeg ikke har noen jeg kjenner som skal ha bursdag i den neste måneden, så gidder jeg ikke å sette av penger. Det gjorde jeg. Jeg lurer på om jeg gjorde det i oktober og sånn her, for å bare spare opp litt til julegaver. Og hvis jeg vet at det er noe som skal skje når jeg lager budsjettet for måneden, sånn som nå skulle jeg til tannlegen, jeg visste at jeg skulle trekke visdomstann, så ordnet jeg en egen post til det. Men, nå kommer vi til neste post. Jeg skulle, da jeg trakk visdomstanna, så ble det suttet opp en ny time før at jeg skulle sjekke om jeg hadde noe hull att med. Den har jeg enda ikke vært på. I tillegg så måtte jeg innom en sånn hastetime for å ta stingene og ordne så jeg fikk betennelse. Så det ble en ekstra tannlege. Og da har vi noe som vi kaller emergency fund, altså krisekonto, håper jeg å si, hvis noe skjer, og det gjør det jo, som regel. Jeg har et mål, og jeg har hatt nå det siden august, at min emergency fund skal være på 10 000 kroner. Man burde kanskje, hvis man er i en familie, hvis man har bil, og så videre, ha enda mer. Jeg har ikke bil, så jeg har ikke så masse sånn her som kan skje plutselig der. Men sånn som tannlege for eksempel, veldig, veldig lurt å ha i emergency fund. Ifølge Dave Ramsey så er på en måte ikke reiser og sånne der ting innenfor emergency fund, men da jeg fant ut at jeg skulle i bryllup, så la jeg i planene at da når
vi bestilte flybilletter og sånn her, så skulle jeg ta det fra emergency fund, for jeg ikke har sparet opp nok der. Det som er så bra med et emergency fund er du får den der tryggheten, fordi det er så mye bedre å sette av penger hver måned til det, spare deg opp til et visst punkt, enn om å ta ifra din lønn, din månedlige lønn, hvis det skulle skje noe. Plutselig så er det noe annet stort i huset ditt som blir ødelagt. For eksempel vaskemaskinen din, oppvaskemaskinen, du får lekkasje, uansett hva det er for noe. Det er så masse som kan bli alt for dyrt for deg, hvis du ikke har noe penger stått av til hvis noe skjer. Dette glemte jeg å si, men det er også mye bedre enn å bruke kreditkort eller ha et forbrukslån. For da må du leve med det lenge og betale det, og det renter seg, og alt annet som skjer med det. Så et emergency fund er bare, både for det mentale, men også for selve økonomien, utrolig, utrolig bra. Så det var det første jeg begynte med da jeg... Etter da jeg begynte å ordne budsjett og sånn, da var det å få den opp til 10.000. Det var målet mitt. Og det klarte jeg... Jeg lurer på om i løpet av januar, så august, september, oktober, november, desember. Ja, den sjette måneden. Og det her spørs jo utrolig hvor mye lønn man har. Det, hadde jeg hatt mer penger, så hadde jeg selvfølgelig fått det opp også. Jeg var litt sånn der i tvil da jeg begynte. Skulle jeg fortsette med å betale masse ned på studielånet? Skulle jeg spare opp i BSU-en? Skulle jeg få opp emergency fund først? Sånn at i starten så prøvde jeg å få ut til alt. Men så fant jeg ut at her skulle jeg fokus på emergency fund, få det opp først, og så betale minstekravet på studielånet. Etter emergency fund var kommet opp, så skal jeg fokusere på BSU. Så det er det jeg gjør nå også. Jeg fikk jo opp, som sagt, i januar emergency fund min opp til 10.000. Så jeg har egentlig fokusert på BSU-en i hele år. Men nå bestilte vi flybilletter, og jeg har vært hos tannlegen, sånn at emergency funden min er lavere enn 10.000. Så nå igjen, så er jeg på og skal jobbe meg opp til det. Så når du skal lage det her budsjettet, og når du skal begynne å følge det her budsjettet, noe jeg har funnet ut, så må man være snill med seg selv. Dette er kanskje en ny ting for de fleste hvis du aldri har hatt budsjett og sånn her, og holde seg innenfor så mye penger her og der, og være realistisk. Bruker du, hvis du finner ut i starten, når du får oversikt over hvor mye du bruker på mat, bruker du 6.000 på mat, og så skal du ned til 3.000 for eksempel, så blir det en utrolig stor overgang, vil jeg tro. Så begynn i det små, bruker du 6.000, så kanskje gå ned til 4.500 eller 4.000. Så går det bra en måned, så kanskje du går ned til 3.500. Og så finner du ut der du synes det er komfortabelt å ligge. Her er jo selvfølgelig, man må jo tenke på, hva er målet? Vil jeg være super, super aggressiv? Eller vil jeg leve ganske komfortabelt? Så det må man egentlig bare finne ut. Vær realistisk for din egen livsstil. Ikke tenk på noen andre. Så er det det med det sparemålet, sånn som nå når jeg vil få opp mitt emergency fund igjen. Etter jeg har suttet de her faste utgiftene hver eneste måned, så gjelder det her å betale deg selv først. Og med det mener jeg, før du setter så mye penger til at du skal shoppe, så må du se hvor mye skal jeg sette over til emergency fund eller BSU eller uansett. Hvor mye penger har jeg igjen etter jeg har betalt alle de faste utgiftene og lånet og alt sånn her? Og hvordan skal jeg fordele det ut? Det beste da er å finne ut at ok, da setter jeg 3.000 over på emergency fund eller BSU til sparing, og så tar jeg resten av det og bruker på leie, klær, bla bla bla. Fordi det er ikke en need, det er en want, og det burde komme til slutt. Så burde du også tenke, er det virkelig noe jeg må ha, eller er det noe jeg vil ha? Veldig viktig når det kommer til klær og sminke og sånne ting også. Nå ble det veldig mye ting her. Men i hvert fall, ikke tenk at, og på slutten av måneden så skal jeg sette av det som er igjen på sparekontoen. Da er det bedre å sette av på sparekontoen når du får pengene, og så kan du på en måte bruke resten av pengene. Og ikke tenk at nå skal jeg sette av det som er igjen. Fordi at
For veldig mange av oss så er det, ser du at du har penger på konto, så har du lyst til å bruke dem, og da tenkte du, her kan jeg bruke dem. Men tar du de bort og setter dem over på en sparekonto, så er de out of sight, out of mind. Du kan bruke de pengene som står der, så mye du bare vil. Og så er det en ting som er veldig viktig. Dette er jo det langsiktige, dette er jo det som skjer hver dag. Å lage budsjett, det er jo noe som skjer ikke hver eneste dag. Det gjør du gjerne rett før du får lønn, i hvert fall jeg gjør det. Eller før en ny måned begynner. Det er å sjekke forbruket ditt så ofte som mulig. Jeg har et mål å gjøre det hver eneste dag. For eksempel om morgenen jeg drikker kaffe, så skriv ned. Jeg har en bok. Veldig lurt å gjøre det på PC, men jeg er så glad i å skrive ting og ha det i en bok. Sjekk enten om du tar vare på kvitteringene, eller jeg sjekker bare kontoen min, og så tar jeg vare på noen kvitteringer hvis det er noe som må... Hvis jeg har kjøpt mat og ting til hjemme, for eksempel, så må jeg jo fordele det på kategoriene. Det hjelper jo ikke å sette opp et budsjett, og så er du nesten ferdig med den måneden, og så har du ikke peiling hvor mye du har brukt. Og så sjekker du, det her har jeg gjort selv, så det er derfor jeg sier det. Og så sjekker du og bare, oi, her er det nesten ikke penger igjen til mat, eller her får jeg ikke penger nok til den bursdagen jeg skal i, jeg kan ikke kjøpe meg noe drikk uten å gå over budsjett. Så derfor er det veldig greit å ha full oversikt, gjerne sjekk Anna hver dag, eller om det er hver dag, eller uansett. Så det er i hvert fall de tingene som jeg kommer på som jeg har gjort, men det viktigste er å absolutt få den oversikten og lage et budsjett. Og så tar det veldig lang tid å komme seg inn i det budsjettet. Det er plutselig så, eller hvis du finner ut etter 4-5 måneder at dette er ikke et realistisk matbudsjett, sånn som jeg nå har gjort, så må du bytte og kanskje sette opp litt mer, eventuelt ordne vanene dine. Jeg tipper hvis du ikke har et budsjett, hvis du ikke har så mye oversikt over hva du bruker av penger i måneden, så vil du få litt sjokk. Veldig ofte så gjør man det. Enten om det er på mat, om det er mat ute, om det er alkohol. Så jeg håper det her made sense. Jeg prøver å ikke snakke så veldig lenge, derfor snakker jeg sikkert veldig fort. Men det her er i hvert fall de tingene som jeg har gjort. Nå har vi snakket nok. Takk for at dere så denne videoen. Jeg håper dere likte den. Si ifra hvis dere vil ha flere videoer om budsjett og penger. Vi ses. Håper dere har en fin dag videre. Og ja. Ha det!